Da er jeg altså helt på toppen av Mastefjellet. Rullet opp her nå. Og ja, på tide å komme seg nedover. Det er deilig kjørevær i grunn. Ikke for varmt. Litt grann skyer, men ikke regn. Så tørre fine stier. Så dette blir stas. Vi skal da sykle med denne her Canyon Spectral sykkelen her, som jeg nettopp lappet bakhjulet på. Så vi får håpe at det holder. Nå starter vi altså helt på toppen, så det blir litt grann asfalt her i starten. Ganske horisontalt sti nå i siden, liksom på siden av fjellet, før vi kommer på framsiden. Går det til og med litt oppover innimellom. Heve set litt. Så vi kommer opp her, løstein. Det går litt små ras her, men det ser ikke så ille ut nå. Stien. Det er litt bratt ned på høyre siden her, men den er jo forholdsvis snill, da. En liten oppoverbakke. Ikke utfordrer skjebnen særlig. Det tror jeg var siste oppoverbakken på en veldig, veldig god stund. Til fjellsiden her. Nå kommer egentlig det verste krukset helt i starten her. Jeg har liksom tenkt å prøve det. Ja. Brems opp litt på det der verste. Helst ikke trynet her.
Jeg er jo alene. Se der. Det gikk jo nesten da. Godt å ha gode bremser. Det hadde jeg ikke sist. Jeg var her med en hardtail med felgbremser og veldig stiv fordemper. Det var en tøff jobb. Det kom jeg ned på et vis. Da skal vi altså til Sierra de Mias. Her. Skal vi gjennom en sånn bushparti her nå? Jeg har veldig bredt styr. Det er sliter litt. Løs stein. God bred dekk. God dekking. Hadde jeg også behov for en liten pustepause. Fjernet jeg faktisk en stein i den svingen på vei oppover. Det kan være lurt. Det smiger noen svære. En svære grupper. La oss ikke ha noe på nå også. Nå kommer vi til et forholdsvis bratt parti. Litt teknisk. Hei busk. Her begynner dette her en litt steinete bratt parti.
place. Nei, det er jorda akkurat det. Merker bra i låra altså. Ja, snakker jeg meg unna den svingen nå. Sving da, denne morgenen. Ja! Høyre. Det en god. Kan vi også kjøre venstre? Rett frem, men vi kjører venstre. In trouble. Let go. Hvis det er ute i et vanskelig punkt, så det ofte bare å slippe opp bremsen og la hjulene trille og klare seg. Da bilen sykkelen stabil. Yeah.
her har vi en litt sånn tricky sak, kanskje. Nei, skal vi fikse. Kommer snart ned i Elvedalen her nå. Her så det småheftig med stein. Så det går bra. Åh, så deilig med litt jord. Mother Earth. Sånt dropp her, ja, som jeg ikke tok i går. Så jeg skal ta det i dag, her. Ja. Nei. Nei. Jeg hadde sikkert gått helt supergreit. Men. Mistet vi litt. Jeg er litt mer sliten enn jeg var her i går. På samme sted.
vi har en kommentering. Yes. Vi har det altså. Ja, ja. Det er sånn som skjer. Men, kom ned fjellet da. Så der kampen igjen.